Kriminalpolitiets etterforskere er nå på vei til Tangerudveien, hvor det da har skjedd en tragisk ulykke. Det har blitt, et menneske har blitt lær omkommet. Vi får nå videre grep på hva som har skjedd via politiets pressetalsmann. Det er klart. Hva er det som har skjedd her oppe i Tangerudveien nå i kveld? Politiet fikk melding om røykutvikling, og innsatsmannskapene var ganske raskt på stedet her. En skadd person som hadde ligget inne i det rommet hvor det hadde brent, har blitt tatt ut og blitt kjørt førstehjelpen, men livet stod dessverre ikke til å redde. Har det vært noen flere personer involvert i situasjonen her? Vi er veldig i startfasen og i forhold til etterforskningen, så vi har ikke fått alle verdiene på plass enda. Vi har konstatert at en er omkommet, og så får vi ta det andre etter hvert. Jeg har snakket med en del av naboene her, at det kan være litt forskjellig i forbindelse med ny opphusning på stedet her. Har dere noen informasjon som angår dette her? Det er alt for tidlig å dra sånne slutninger. Krimvakta eller sentralvakta kommer på stedet nå og starter etterforskningen, og så får vi se hva den bringer. Etterforskningen som er på gang nå, går den på grunn av nyopphusning, eller går det på grunn av vedkommende som har bodd her? Alle sånne braner iverksetter man rutinemessig etterforskning, og så får vi se hvordan det går. Takk skal du ha. Jo. Kommer det klare til? Det er klart.